Vi en fantastisk gruppe, en organisasjon som står bak The Gathering. Organisasjonen heter Kan Du. Vi tar vare på alt som har vår interesse. Vi har også mennesker som har diverse handicap. Vi har døve, vi har folk I rullestol, og vi tar vare på alle sammen etter beste evne. Vi har også I vårt eget infokru kjempestolt av å presentere Simon Valvik og Rebecca Harcourt. God dag, god dag. Hei. Du har det bra her, har du ikke det? Ja, visst har jeg det. Hun jobber på infocontent. Dere skriver det som kommer på web. Ja, det gjør vi. Hvordan har det vært I år? Det mye å få ut? Klarer dere å få ut det som viktigst? Ja, det tror jeg vi får til. Vi prøver jo å få ut mye med all informasjon I forbindelse med innslipp og sånn. Og så roer det seg litt utover, og vi prøver å få ut viktig informasjon og litt underholdning og nyheter og sånt. Hva har skjedd under innslippet I år? Hva har skjedd under innslippet I år som dere har dekket? Vi har jo prøvd å intervjue en del folk om hvordan de har det på TG, og viktig informasjon innenfor hygiene og sånne ting. Det blir vel litt... TG en fantastisk blanding av opplevelser og konkurranser. Noen har den største opplevelsen I sitt liv akkurat her. Har du lyst på en stor opplevelse I dag? Gjerne det. Hei sånn! Hallo! Hei sånn! Kjenner du meg igjen, Rebecca? Vi har vært sammen I 9 år, og litt. Dette 5. år vårt på TG. Andre år I crew. Og jeg inderlig glad I det. Jeg håper inderlig du vet det. Jeg kunne ikke tenkt meg å dele livet med noen andre enn at deg. Derfor har jeg et veldig enkelt spørsmål. Som sagt, vi kommer til å ha de beste opplevelsene I livet her på The Gathering.